Da vi tilbake igjen, folkens. Det en deilig, fin, varm dag. Med litt vind, som veldig bra. Nå har vi jo et problem at bilen min, den må inn på verksted. Nå var jeg og sjekket den på verksted i går. Og de fant ut at det var noe injektorproblem eller hva det var for noe. Jeg husker ikke helt hva det var. Jeg har en gul motorlampe i bilen som gjør at den har gått i nødmodus, så jeg kan kun kjøre sånn 40-50 km i timen. Det store problemet at planen min var egentlig å dra 1. mai, men de hadde ikke mulighet til å ta den før 11. mai. Så da blir egentlig hele turen min og planen min litt forskjøvet. Så nå står jeg helt uten bil. Det veldig, veldig kjipt. Men jeg får ikke gjort noe med det. Så i dag så kjører vi lokalt fiske. Jeg sykler rundt i dag, og jeg har tatt med meg en stang, den litt mer allsidige stanga mi, som ikke har ikke knyttet line-tru på. Rapala Distant Shore, og så starter vi da med en Savage Gear Seeker 16 gram i rød og grønn. Vi går ikke for en type fisk i dag, men her som vi står nå det sjøørret i hvert fall. Akkurat nå vannet på det høyeste. Så vi får se om det noen sjøørreter som biter her inne. Hvis ikke sykler vi videre og prøver å fiske etter noe annet i løpet av dagen. Her det grunt, så her må vi sveive ganske høyt i vannet. Jeg vurderte flua i dag, men det flere plasser jeg kan fiske med haspel her enn det med flue, så da tenkte jeg, da kjører vi på med haspel. Jeg hadde 4-5 kast med den Seekeren. Bytter nå til en litt mer fargerik, grønnaktig. Den her grønn. Savage Gear Sandhill. Den synker litt saktere også, så kan jeg sveive den enda litt saktere. Ok, jeg hadde ingen napp på de kastene med Savage Gear Seeker og Savage Gear Sandhill. Jeg tester nå en helt ny wobbler. Jeg har kun testet den ett kast, og da fikk jeg lyr på første kastet. Det var før nyttår. Der Savage Gear Gravity Shallow 100, 14 grams. Denne kan man kaste med. Da tenker jeg putter dere på brystet mitt, og så bare går vi langs kanten her og kaster ut mens vi beveger oss. Får vi ikke noe da, så sykler vi til en ny plass. Ok, jeg har aldri stått og fisket fra den vinkelen her før, men why not? Tester den her wobbleren ordentlig også. Shallow. In the shallow. Det jo en god del tanger da, så det må vi nok fighte litt med. Det egentlig bare sveive inn, tenker jeg. Hvis de vil ha, så tar de. Hadde jeg vært en sjøørret, så hadde jeg ville hatt den her. Den nam. Nammenam. Solbrillene på. Kan man se noe? Den går kult i vannet her, da. Det så jeg når jeg sveivet inn i stad. Hvis du jerker litt sånn som det her, napper litt i stanga, så går den veldig sånn fra side til side. Skadet fisk. Tenker sjøørreten. Enkelt bytte, den spiser vi. Mye mat, enkelt å få tak i. Prøver spinnstopp på da. Nærmer oss enden av denne plassen her jeg tenkte å fiske på. Så hvis vi ikke får noe her nå på et par kast, så flytter vi oss bare. Sykler ut til en ny plass. Nei. Her var det ingenting. Akkurat nå
som beit på det jeg hadde tilbud på, i hvert fall. Da sykler vi til et annet sted. Ok, da har vi syklet til en ny plass. Her det Savage Sandil i fargen kaki som gjelder. Eller fargen jeg ikke sikker på, men typisk lyr og berghylteplass. Så da ser vi om vi klarer å få tak i noe her. Det blåser godt da. Det gjør det. Men det varm luft, det jo nesten sommer. Det egentlig nesten samme temp som sommer. Litt grann varmere nå, så hadde vi vært på sommervibes. Jeg tror jeg bare lar den synke godt, det. Nå det en stund siden jeg har fisket etter lyr, så jeg vet liksom ikke helt hvor i vannet de står. Jeg vet ikke engang hva temperaturen i vannet er. Jeg har jo ikke båt lenger, den solgte jeg jo. Det veldig, veldig rart. Spesielt nå som bilen ikke funker, så hadde jeg jo nesten hatt en måned til der jeg kunne brukt båt. Men da får vi sykle. Eller eventuelt låne bil. Eller låne båt. Vi finner ut av noe. Sjukt mye greier i vannet i hvert fall. Mye drit. Prøv på nytt. Jeg tror jeg rett og slett må krype til korset og si at fisken vant akkurat i dag. Men jeg tenker at dere skal få lov til å se bilen. For den jeg har jo lagt den ut på Snap og Instagram og TikTok, men kan ikke forvente at alle følger med der. Så skal dere få lov til å se den bilen her. Skal jeg poppe opp camperen, så dere kan få se hvordan det her fungerer. Skal jeg vise dere hvordan det ser ut inni også. Først og fremst så har jeg nå fått reklame på bilen. I svart. OSN med min logo her. Outseeking Nature. Da kjører vi jo den logoen egentlig som jeg har på capsen. Det har jeg på begge sidene. Både her og her. Det synes jeg passet veldig bra, for nå jo de har cirka klart å lage omtrent samme svartfarge som det står i Arctic Truck. Så det passer veldig bra. På baksiden har vi Følg Reisen, TikTok, YouTube og Instagram. Og skanner du den koden der, så kommer du da inn på linktreen min, som du kan velge mellom Snapchat, Instagram, TikTok og YouTube. Så nå, den synes jeg var lurt med den QR-koden, så nå tenker jeg at vi skal poppe opp taket, så kan dere få se hvordan det ser ut der. Da det 4 klips. 2 i front, 1 her, 1 på andre siden, og 2 bak. 1 bak på venstre siden, 1 bak på høyre siden. Ned med lemmen, inn i camperen. Skal vise dere hvordan det funker etterpå. Skal bare ta den opp først, så dere kan se. 1 og 2 og 3. Sånn. Done. Kan jeg åpne opp litt her? Når jeg først står her, kan jeg lufte litt. Da den oppe. Verre det ikke. Så tar meg cirka 32 sekunder, så har jeg soveplass inne. Jeg har jo nå satt på camperen, så følger du med en litt usikker på om det 3,5 ganger 3,5 markise. Den har jeg tatt av og byttet den ut med Yakima sin markise som jeg kjøpt fra Arctic Truck. Den går da ut her, hele veien rundt, som en paraply, og inn bak, så jeg får tak ut bak, og ut her, og helt til hit for et tak. 270 graders markise med bein og barduner og hele pakka. Så det da utsida. Det du står og ser på nå, det dere står og ser på nå. Må låse opp først. Sånn, da det låst opp.
Det dere står og ser på nå, det er det som blir kalt for utekjøkken da. Vipper opp her. Opp med den. Da har du tak. Så har du plass til å ha litt ting og tang. Jeg har nå kjøpt en primus. Skal jeg gå inn, skal jeg hente de bøylene som passer på her sånn. Skal jeg vise dere hvordan det funker. Da har vi noen fester her. Så vi kan skru på her på utsida. Skrur de på her, og skrur den på her. Popper 2 klips i taket. Tar ned den plata her. Trer den innpå, så har man et bord. Og så har jeg nå kjøpt en en bærbar gassgrill, som jeg er sinnssykt fornøyd med. Altså, jeg har ikke testet den å lage mat. Men jeg ville ha en ordentlig grill fra et ordentlig merke. Så jeg fant da denne Primus-grillen. Den kostet meg 1500 på jula. Den ser slik ut. Opp. Feste inn. Så kaller vi det vindfangerne. Som også da blir avstivning til lokket. Og så har vi den grillen. Det er helt konge. Så er det da gassledning. Ledningen til gass er jo da under. Så da kan vi dra den ut, og så kan vi poppe den i en gassbolle her. Så er det 2 brennere, sånn at vi kan lage både steik og koke samtidig. Så den er jeg veldig fornøyd med. Så er det jo også da lys i taket her. Her inne er det lys. Så at når jeg vil, så kan jeg få lys på utsida her også. Veldig behagelig og deilig lys. Så når da kvelden har kommet, og man er lei av camping, poppe bordet opp i taket igjen, lukke ned. Og så kan man gå inn og kose seg inne. Jeg har nå kjøpt en aluminiumskasse, som jeg kan stappe ting inn i. Oppbevaring til meg, og så bruker jeg det også som trapp. Jeg skal tråkke inn i camperen som vi er i her nå. Og da kan vi starte med slå på litt lys, spotter i taket, stor fin seng, og så brenner og vask her inne. Så da er da tanken til vasken er jo inni her. Det vi kan gjøre nå, når vi skal være her på dagtid og ikke skal sove, så kan vi dra vekk den madrassen her, kaste den inn, og så kan vi dytte inn den plata her, sette oss ned, poppe opp det bordet der, poppes opp, og så dyttes det ned i 2 hakk der sånn. Så står det der. Og da er det faktisk rimelig god plass til beina her også. Så nå satt jeg er jo ikke så høy jeg da, men jeg og en på i hvert fall 1,80, litt over 1,80, satt der sånn uten å få beina borte hverandre. Det er konge. Under meg her er det litt stueplass, samme under på den siden der. Så er det også stueplass bak ryggen min. Og så er det litt stueplass oppi her. Og når dere så at jeg åpnet opp taket i stad, så er det den bøyla der jeg drar i. Når man lukker den taket, så tar jeg tak i den, drar den ned, så bretter taket seg. Sånn at når jeg løfter den opp, så gir jeg et litt dytt i taket, og så dytter jeg den her bøyla opp. Her er kontrollpanelet. Det er til solcelle, så den står bare alltid på. Det er strømmen til alt av lys. Her har vi lys i taket, her inne. Det er lys ute. Her. Den andre er lys over kjøkkenet. Og så er det da vann. Og så er det da kjøleskap. Eller kjøleskuff da. Som er her. Og det er ganske smooth, faktisk.
Her det teknisk rom, kan vi vel kalle det. Alt batterier og ting og tang står. Lading til solceller og sikringer og sånn. Nå står den på, så kan man regulere varmen eller kulda. Her det stuerom, og her det stuerom. Og god plass til å sove. Og her da dieselvarmeren Eber Sprechern Bebasto, som jeg kaller det da. Så har man da, hvis man da går ned i det tekniske rommet som jeg snakket om, trykker på en bryter, så har man da muligheten til 230, ikke 230 heter det? 230 strøm i stikkontakten her. Ellers det jo 12 volt til USB-er og dill og dall. Her kommer også varmen ut. Det egentlig basically camperen. Det jo solceller på taket, 2 takbøyler på taket. Det blir veldig spennende å bo inn her. Jeg tror det skal gå ganske greit. Jeg skal jo bare bo her for å reise rundt og filme det jeg driver med. Komme inn igjen, hvis jeg ikke skal sitte på utsida under markisa. Komme inn igjen, sitte her og redigere. Kenzo blir å kose seg i sofaen her eller noe. Og så ut igjen, forflytte seg, flytte til eller kjøre til en annen plass. Filme mer, fiske mer, fjelltur her, fjelltur der. Tilbake igjen hit, redigere her, legge det ut. Så dere kan bli med på det. That's it for i dag. Det ble dessverre ikke noe fisk, men her camperen. Nå har jeg jo problemer med bilen så klart, så den må jo stå. Og alt nå utsatt på grunn av det. Jeg skulle egentlig dra 1. mai, men jeg har ikke fått verkstedtime før 11. mai. Og det garantisak, nybilgaranti, så da må jeg ta det og merkeverksted. Hvis ikke så hadde jeg jo tatt det en annen vei. Så jeg må rett og slett bare vente, og det veldig dritt. Men vi får bare sykle rundt, fiske lokalt, og kanskje snart kommer en ny film med de 2 andre gutta jeg filmet med her om dagen. Hvem vet? I don't know. Ikke glem å følge, ikke glem å dele til andre. Følg med på alle andre plattformer også, hvis dere har lyst til å få med dere enda mer enn akkurat det som skjer på YouTube her. På Snapchat så legger jeg ut alt jeg gjør hver dag, så de som følger meg der jo litt på forskudd i forhold til resten av de plattformene jeg legger ut. Hvis ikke setter jeg i hvert fall stor pris på at dere følger meg her. Kommenter så mye dere kan. Jeg svarer på det meste saklige jeg kan svare på. Tusen takk for at dere har sett på. Vi snakkes neste gang.